hakker så du vet. Det er for at du slipper kamera innom. Nei, det er fast i en sånn tau. Ja. Og så sto vi kjenne, og så dreg litt til venstre. Jeg dreier den i venstre. Jeg dreier mer. Ser du der? Nå svinger den. Nå svinger den. Og så slipper du opp der, og så dreier du litt til høyre. Her holder han, kommer. Jeg trenger ikke å svinge så mye for deg. Ja, nå er det du som blir. Kikk deg tilbake. Der. Ja, du flyger så bra, vet du, at du tar jo landing også. Nå er land over, sånn. Land du det bare i lammet. Og så kjenner du at det her går litt rundt. Og så blir det litt fortere og fortere. Så sier du selv stopp når det er opp. Det er bra. Du fikk ikke det vært? Nei, det var deilig. Ja, det er bra det. Du er tøff. Okay. Ja, så skal vi kjenne at det blir helt stille, vet du. Nei. Og så dekker vi det. Og så går vi opp igjen. Og så blir det stille. Og så setter vi nedover i berg- og dalbanen. Nei, det er kul, det er på. Ja, det var bra, det var tur på det. Ja. Når vi kommer ned til landingen, så blir det bedre å røyse, sånn som så du satt ned egentlig når vi kom ut og startet. Ja. Så sprang du. Bare jeg flyr av høyde, jeg tror at vi skal... Høyde? Nei, vi skal ikke være... Ah, nå, så er det jeg... Nå kommer vi til de andre. Vi kommer faktisk ikke så langt opp i høyde. Så, nå røst det opp, røst det opp. Røst det opp, og så var klar å spreng. Og nå må vi begynne å spreng. Ja, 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 det var nesten. Åh, kjøp!